Indre bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no. Tredje strake tapet for Lars Arne Nilsen. Håpet blir mindre og mindre. På søndag kommer Rosenborg til CLS. Da har vi fått besøk av Lars Arne Nilsen igjen i indre bane. Lars Arne, når dere er gode, så er dere et godt forsvarsspill. Dere får kontringene. Jeg skal han forvente at spilleren er bedre førsteforsvarer på dette nivået her? Ja, altså, det vil bli for soft, altså. Både på 1-0 og på, spesielt den corneren vi slipper inn. Det synes jeg det er sånne mål som plager meg. Der gjør vi ikke... Der blir vi for soft, rett og slett. For snille gutter. Så de tre andre målene er vanskelig i straffen, og de to frisparker som går klin i vinkel omtrent. Så det er for så vidt en relativt jevn kamp, men vi slipper inn de målene, spesielt det første, og det cornermålet, det er sånne mål som vi, det kan vi bare ikke slippe inn. Men når du tar over Ålesund, forventer du da at disse spillere skal kunne første forsvarerjobben, eller er det sånn at du må utvikle dem? Ja, det er sånn, det er nok det at det er... Vi har ikke helt den ferdigheten på alle plasser. Det er jo, vi er jo begynt bakfor å prøve å bygge et fundament. Vi skal være gode og ligge i rammer. Vi skal greie å stå imot alle når vi ligger i 4-5-1. Det synes vi er i store deler av kampen, så ser det veldig bra ut etter hvert. Og det er jo et nykomponert lag, og det er masse folk ute. Så det var mye positivt. Vi fikk kampen der vi ville. De var begynt å bli frustrert. Vi fikk 2-3 fine overganger, 2 fine sjanser inn mot pause. Men vi må sette det i overgangen, og så blir vi, som sagt, det er rett og slett for snille gutter i egen boks, og det må vi bare jobbe med og greie å rette opp. Enten så må de lære det, eller så må vi prøve nye. Ja, for det er sånn at når det skjer gang på gang på gang, så må du ta læringen. Hvis ikke du tar den læringen, så har du egentlig ikke noe å gjøre på banen, er ikke det sånn? Ja, nå jobber vi med det en mot en, sant? Og det å være mer ærgjerrig og mer stolt, i egen bokse. Jeg synes det har sett de tre kamper jeg var med på nå, så har det sett ok ut, men vi ryker mot Viking nå da, på det. Så det, vi skal jo, som jeg har sagt før, vi skal jo slå Sarpsborg, og vi kunne slått Start, og vi kunne slått Viking også, men det er liksom, vi blir for snille gutter, vi står litt med lua i hånda når det virkelig gjelder, og det gjorde vi nå også, og det er derfor vi ligger der vi ligger, og det er derfor vi kjemper. Og det. Ja, for jeg ser du er veldig engasjert, og du får opp intensiteten. Du maser på at spillene skal komme tettere og tettere i ballfører, og da får dere brudder som gjør at dere egentlig kan gå til pause med en ledelse. Ja, vi har noen kjempemuligheter der. Sant? Det, ja, jeg gneller ganske mye, men det er litt, vi har et par meter for sent hele tiden, så liksom, jeg prøver å pushe på. Jeg synes liksom det kom seg utover i første omgang. Så klart når målet renner inn på den måten de gjør, så blir vi litt, blir det litt større avstand, og vi glipper litt mer utover i andre områder. Men ja, vi fikk en mulighet igjen, men vi greier ikke ta den. Overgangsmarkedet nå, Lars-Arne, er det sånn at dere ligger stille i båten, eller er det ting på gang? Ja, nå har vi hentet Ben, og jeg er veldig fornøyd med han. Han synes jeg har spilt 2 gode kamper, egentlig, og så er det... Det er det sånn at vi jobber hele tiden, vi jobber kontinuerlig med det å kunne kanskje få inn noen som kan styrke oss. Nå gikk jo Jordan ut, og da har vi på en måte fått ut en, og det er en økonomi i det, og det å hente de rette gutta også. Det går an å hente, men du må treffe på det du henter. Du må ha folk som kan gå inn og styrke oss. Ja, tenker du inn mot neste år, eller tenker du også nå inn mot de siste kampene for å øke muligheten? Ja, det er sånn som vi diskuterer. Jeg vil helst ha folk som er villige til å gå ned med oss hvis vi ryker. At ikke vi henter inn en 3-4 mann som skal være med oss i 2 måneder, og hvis vi da ikke klarer det, så er plutselig 6 mann ute og skal begynne helt på scratch. Og egentlig høsten er ekstremt viktig for oss inn mot neste sesong også. Det at vi får på en måte ta den læringen som vi får når vi får veldig gode kamper, og vi får god motstand, og vi får masse læring av det, så jeg vil gjerne ha de med meg videre. Vi holder på å bygge et lag her, så det aller helst vil jeg ha folk som på en måte kan være med videre, i tillegg til at de kan styrke oss på slutten. Så det er et puslespill, og det kan, men jeg skal, vil treffe.
For det er en del unge gutter også som får sjansen og trenger den spilletiden inn mot neste år. Så ja, den der vurderingen, det er vel vanskelig. Ja, det er egentlig sånn at vi hiver de på havet og ser om de kan svømme, sant? Så det som gleder meg i den kampen her er jo Isak, på en måte nå har tatt omstillingen, gjør en veldig god defensiv jobb i tillegg til at han utfordrer og kommer til sjanser og tør å utfordre. Så Isak var god nå, synes jeg, og det er en ung gutt. Og så har vi Karlsbakk og Bolkan, det er jo veldig unge gutter det også. Det er spillere som jeg tror kommer til å bli veldig gode. Og så har vi flere andre i tillegg, men de tre synes jeg at de kommer til å få kanongod matching nå og kommer til å lære mye. Og det, uansett hvor vi ligger i, hva divisjon vi ligger i neste år, så blir høsten viktig og kampene er veldig viktige. Rosenborg nå, Lars-Arne, det er jo et lag som har variert litt. Det er ikke det solide Rosenborg-laget vi er vant til. Nei, altså, vi kan slå Rosenborg. Det er jo det som er innstillingen, at vi skal på hjemmebane, skal vi kunne slå Rosenborg. Det er ikke mange hakk over de andre lagene vi har møtt, så det er fullt mulig. Men vi må være gode i boks. De er sterke i boks. De har fysikk og tøffe gutter i boks. Og der har vi vært for svake, rett og slett. Så vi må steppe opp og være skikkelig ærgjerrig og tøff i egen boks. Og det, vi har snakket om det, vi trener på det, vi jobber med det, men altså det er å få det ut i kamp. Ja, så det blir viktig, den biten som dere var god mot, dere må rett og slett ha lengre perioder, gode perioder i kampen. Ja, skal vi slå Rosenborg, så må vi være gode i den samme som vi var gode på mot Viking, at vi kan ligge i rammer, at vi kan stenge de av og få det gode overganger. Så Sigurd var god også nå, synes jeg. Han ligger og napper oppe der og er livsfarlig når han får baller i bakgrunnen. Så det er et lag vi har nå som kan passe til å møte Rosenborg, men vi må steppe opp i boksen, vi må ta ansvar, være tøffe nok. Og du skal helst ha fire skikkelige duellspillere i boks på dødball, og vi er i grenseland på akkurat det. Så nå må de andre være tøffe, og det går ikke bare på høyde, men det går på ærgjerrighet, og det å greie å unngå at mannen din kommer foran deg, og dette må vi bare jobbe med, og det må vi bare ta. Skal vi ha sjanse til å overleve, så må vi ha tøffere gutter rett og slett i de fasene der kampene avgjøres. Men dere hadde et mer kompakt lag nå, når det er lengre kommet, så var dere der og nappet til andre ballene, som gjorde at sjansene kom. Ja da, frem til 60 minutter så er vi egentlig veldig godt fornøyd. Det var det som var kampplanen, det å ligge i rammer og kjøre overganger på dem, og få kampen inn i vår spor og få dem litt sånn småfrustrert. Og det var de, og de var liksom, vi hadde de akkurat der vi ville ha det. Ja, vi hadde de akkurat der nok en gang, og det synes jeg er forrige gang. Men det er liksom, når du er i motgang, så er det liksom, det vil bare ikke. Vi må ha den kampen der, vi får liksom den der stang inn, og vi får liksom litt trua. Vi må ha litt tur også, sant? Og den har vi ikke, det tror ikke gutter har hatt i hele år, og de tre kampene jeg har vært med nå, så vi kunne ha vunnet alle tre med litt bedre, ja, mer tro på oss selv, og selvfølgelig ferdigheter da. Det er jo det å være kald nok og ikke tenke så mye, men bare gjøre det du skal. Tidligere skåring mot Rosenborg, da blir det 3 poeng, ikke det? Ja, altså jeg gleder meg i hvert fall veldig til kampen, og det håper jeg gutter gjør. Vi har uansett 12 kamper i Elitserien, og det så har jeg sagt mange ganger nå. Det å jobbe hardt for å få lov å spille på høyeste nivå, og nå får vi Rosenborg til Ålesund, og det må vi bare nytte, og det må vi bare glede oss til, og så må vi bare gi alt vi har. Og så ikke vi slår dem, så må vi bare ta neste. Så vi kommer til å lære noe uansett. Vi med i indre vane gleder oss til kampen mot Rosenborg. Ålesund har alt å vinne. Jepp, da har vi fått besøk av Isak Dybvik. Mæte, er det det? Yes. Uttal navnet ditt selv en gang, så vi får høre. Mæte. Mæte, ja, Mæte. Isak, fortell litt om det miljøet du vokste opp i før du kom til Ålesund. Før jeg kom til Ålesund, så holdt jeg på med fotball på Fiskerstranda, og jeg likte veldig godt å kose meg på Lømra med fotballen selv, og ja, jeg likte veldig godt å trene. Det ble mange timer da jeg var liten, og det er fortsatt mange timer nå også. Så jeg vokste opp med et miljø der det har vært fotball i fokus fra jeg var helt en liten gutt. Så du har spilt A-lagsfotball før du kom til Ålesund? Ja, jeg spilte litt A-lagsfotball for Langevåg. For Langevåg. Langevåg, vi har jo fostret mange gode spillere. Er det et spesielt miljø inne i Sula der, som gjør at du får opp så mange gode fotballspillere? Det er veldig mange ivrige fotballspillere der, så det er jo mange som møter på trening, og da blir det ofte
mange gode fotballspillere også. Så det er vel det som er tingen. Og mange flinke trenere også der. Så det er det som nøkken som ligger bak, at du er ute på den store scenen nå og dominerer? Ja, det er absolutt. Mange flinke trenere har vært veldig bra for meg. Fortell litt om kvalitetene dine, Isak. Hva er det kjennetegnet til Isak? Nei, noe bedre offensivt enn defensivt, og jeg liker å ha ballen i beina og utfordre mot det. Jeg elsker å dra av en spiller og skape ubalanse hos motstanderen, så ja, det er meg. Så fikk vi se et skudd der mot Vikingen bort i hjørnet. Det var nærme. Jeg så du var oppe med henden. Ja, det hadde vært deilig hvis den gikk. Det var første skuddet mitt på mål i Eliteserien, så det var deilig hvis det gikk. Første skudd og mål med en gang? Ja, det hadde vært nydelig. Men det kan komme mot Rosenborg. Hva kampbilde du tror det kan bli? Jeg tenker at kampbildet kan bli litt likt det som var i slutten av første gang mot Viking, der vi var veldig flinke til å ligge i det lave og få kontering og overganger. Vi hadde en del store overganger som vi kunne utnytte enda bedre og kanskje skåret 2-3 mål til. Så hvis vi klarer å få så gode overganger mot Rosenborg, så tror jeg vi skal kunne ta 3 poeng her hjemme på Koldland mot Rosenborg. Og da får Isak brukt styrkene sine der han får springe framover i banen? Ja, det er det jeg håper på, å bli satt opp i gode posisjoner sånn her for å gjøre det jeg er god til. Kjøm første skåringen mot Rosenborg på søndag? Ja, det skal ikke vi se bortifra. Satse på at den kommer. Ett eller to? Nei, jeg kan begynne med ett. Ett er bra. Ja. Har du trua på 3 poeng mot Rosenborg? Ja, det er så absolutt. Jeg tror på en god opplevelse og en god prestasjon fra laget, så satser vi på. Vi møter her for å ta 3 poeng på søndag, så ja, det tror jeg skal bli bra. Da ønsker vi Isak lykke til mot Rosenborg og håper første målet oss kommer. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og Berongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no.